President, ved innføringen av seksårsreformen så ble det lagt vekt på at seksåringene skulle komme inn i skolen og ta med seg leken fra barnehagen. Det skulle være to pedagoger, barnehagelærer i kombinasjon med allmennlærer. Og som representanten Hareide sa, med det beste fra barnehagen og det beste fra skolen. Likevel er resultatet at vi har fått en mer instrumentalistisk læresyn. Mer og mer har overtatt, dette læringssynet mer og mer har overtatt også hos våre yngste unger. En teorirettet og ensrettet skoledag med krav og resultatjag overskygget skolehverdagen også på 1. til 4. trinn. For SV så er det viktig å ivareta hele ungen og sørge for at vi får tilpasset opplæring til alle. Er ministeren enig i at leken og barndommens egenverdi skal ivaretas i skolen? Og er dette ivaretatt godt nok i dag? Eller hva tenker ministeren at man i så fall må gjøre? Minister, statsråd Sanner. President, jeg har ikke møtt en eneste lærer som ikke er opptatt av å ivareta hele mennesket. Svaret tvert imot så møter jeg så mange stolte, flinke lærere i norsk skole som er opptatt av at elevene både skal ha en trygg og god skolehverdag, at man skal legge til rette for utvikling av hele mennesket, men også at barna skal lære. Helt fra barna går i barnehagen til de begynner på skolen, så vet vi at barna har lyst til å lære, men så lærer man på ulik måte. Språkutvikling i barnehagen, i skolen skal de lære å lese, skrive og regne. Og den investeringen vi nå har, både i lærernormen som en følge av budsjettforliket med Kristelig Folkeparti, men også regjeringens store satsing på tidlig innsats og hele fagfornyelsen som vi nå har startet opp, det skal gi læreren mer rom til å være lærer. Det skal også bidra til at elevene lærer mer. Vi går nå i riktig retning, og vi skal bli enda bedre.